Hei og velkommen. For de av dere som ikke deltar på gruppe, har vi laget et eget opplegg. Filmen du nå skal få se, de tar opp de temaene som gjennomgås i gruppe. Vi oppfordrer dere til at dere setter av litt tid til å se gjennom hele filmen, gjerne sammen med partner om det er mulig. Dersom det dukker opp spørsmål eller tanker du ønsker å drøfte i etterkant av å ha sett filmen, ønsker vi at dere tar kontakt med den helsestasjonen dere tilhører. Hei og velkommen til denne presentasjonen som er beregnet for deg som har et barn i 8-månedersalder. Vi som skal formidle dette for deg i dag, det er jeg som heter Rita og er helsesykepleier. Og jeg heter Ingrid og er fysioterapeut. Vi vil i dag komme inn på følgende tema: trygghetssirkel, lek- og bevegelsesutvikling, miljø og sikkerhet, språk, ernæring og barnehage. Her har vi flere tema som omhandler barns utvikling, så de vil naturlig nok gå litt over i hverandre. Først så vil vi starte med trygghetssirkelen. Trygghetssirkelen det er en modell som hjelper oss til å forstå bedre hvilke behov barna har, og hvilke signaler de gir, og hva vi kan gjøre for å møte disse behovene på en best mulig måte. Trygghetssirkelen den bygger på mange års forskning omkring tilknytning, og den viser oss hvordan de grunnleggende behovene henger sammen. Hvordan oppleve å være et verdifullt barn for senere å bli en trygg ungdom og en selvstendig voksen. Alle barn har to grunnleggende behov. Det ene det er behovet for beskyttelse og omsorg. Det andre det er behovet for å utforske og mestre verden. Begge disse behovene de er grunnlaget for trygghet og livsglede. Og for et lite barn så kommer behovet for trygghet foran alt. For å forklare denne trygghetssirkelen så starter vi på den øverste delen av sirkelen. Så ser vi barnets selvstendighet og utforskertrang. Barnets nysgjerrighet og ønske om å mestre verden. Det kan være det å krabbe bort til lekekassen eller noe annet spennende som en får øye på. Her er det den øvre hånda sin oppgave, det å støtte opp om denne utforskingen, og passe på barnet og glede seg over det, og med det, og gi akkurat passe hjelp så barnet opplever mestring. På hvilken måte støtter du ditt barn sin utforsking? I nedre del av sirkelen så er det barnets behov for beskyttelse og omsorg som er til stede. Barnet ditt det trenger en trygg voksen som gir trøst, nærhet og ubetinget kjærlighet. Det kan være ulike grunner til at dette behovet viser seg. Barnet kan for eksempel bli redd, lei seg, frustrert, sint eller trøtt. Og da blir utforsking og læring vanskelig, kanskje umulig, uten følelsesmessig påfyll. På hvilken måte trygger og trøster du barnet ditt? Vi sier at behovene er avhengige av hverandre. Og for å kunne utforske oppe på sirkelen, så må barnet kjenne seg trygg nok og under beskyttelse. Og det vil si at barnet må ha en viss indre ro i seg for å klare å være nysgjerrig på verden. Og det er den trøst og godhet den trygge voksne gir, representert av den hånda til venstre nede på sirkelen. Det som kan forstyrre barnet sitt behov for utforsking og beskyttelse, det er hvis hendene som skal gi trygghet og støtte blir borte, og helt opptatt med andre ting. Det kan være om du blir for opptatt med skjermbruk, er påvirket av alkohol eller andre rusmidler, og ved psykiske vansker, der vi har nok med å ta vare på oss selv. Hvem var dine hender da du vokste opp? Hvem var det som støttet deg i utforskingen og heiet på deg? Hvem var det som trøstet deg og ga deg trygghet når du hadde behov for det? Noen erfaringer ønsker du kanskje å videreføre til ditt barn, og andre vil du kanskje gjøre på en helt annen måte. Du er velkommen til å ta kontakt med helsestasjonen om det er noe som du har hørt, er uklart eller oppleves som vanskelig. Da kan vi støtte og veilede deg på veien videre. På slutten av denne presentasjonen så finner du også lenker til filmer som forteller mer og utfoldende om trygghetssirkelen. Som Rita også var inne på, så har alle barn en iboende nysgjerrighet til å utforske verden. Barn utvikler seg gjennom bevegelse, og som vi ser er det mange ulike faktorer som er med på å påvirke den motoriske utviklingen. Noen ting kan vi påvirke, mens andre faktorer som personlige egenskaper er det vanskelig å gjøre noe med. Barn trenger å erfare risiko for å kunne vurdere risiko. Samtidig trenger de trygghet, støtte
støtte og oppmuntring på denne oppdagelsesferden. Det er så mye som skal læres. De skal finne ut av hvem de er, og ikke minst så skal de bli kjent med sine egne følelser. Vår jobb som foreldre blir derfor å tilrettelegge sånn at barn får muligheten til å utfolde seg på en trygg måte. Barn i denne alderen er ofte veldig aktive. De fleste har lært seg å rulle, krabbe og åle, og de begynner så smått å reise opp. Noen har lært seg å sitte og har begynt å utforske ting med hendene. Noen klarer også å plukke bitte små ting fra gulvet. Når kan man forvente at barnet skal gå? Dette spørsmålet er det mange som lurer på. Svaret er at barn lærer seg å gå når de er klar for det. Vi skal selvfølgelig støtte og oppmuntre barna underveis for at de skal komme seg opp i oppreist stilling. Barn vil begynne å gå når de grunnleggende ferdighetene er på plass. Gjennomsnittsalderen for å lære seg å gå er ca. 14 måneder, men normalvariasjonen er stor. Noen lærer seg å gå allerede i 8-9 måneders alderen, mens andre ikke slipper seg før de er 18-19 måneder. Begge deler er helt normalt, og denne normalvariasjonen kan altså være på opp imot et helt år. Det vi kan gjøre noe med, det er å legge til rette for variert aktivitet på gulvet på et underlag som ikke er for glatt, som for eksempel på en matte. Søsken, kjæledyr og foreldre kan gjerne legge seg sammen med barnet på gulvet. Det er alltid spennende for barnet. Barn trenger stadig utfordringer for å kunne utvikle seg. Vi kan for eksempel legge spennende leker litt høyere opp når barn begynner å vise interesse for å reise seg opp. Hvor lenge kan barnet sitte i bilstol, er det mange som spør om. Det å tilbringe mye tid i vippestol eller bilstol er ikke farlig, men det tar vekk muligheten til variert bevegelseserfaring som er så viktig for å kunne utvikle seg. Når trenger barn egentlig sko? Barn trenger sko når de begynner å gå utendørs. I aktivitet på gulvet og når de begynner å reise seg opp, er sko ofte i veien. Føtter under vekst og utvikling kan fremstå veldig forskjellig. Det meste er normalt og vil rette seg opp gjennom veksten. Men har du spørsmål rundt barnets føtter, anbefales det å se nærmere på brosjyrene om barns føtter som ligger under helsestasjonens nettside. Eventuelt så kan man spørre fysioterapeut på helsestasjonen. Det er mange grunner til at det er så stor forskjell på barn når det gjelder å lære seg nye motoriske ferdigheter. Nok tid til å utfordre seg selv i hverdagen er selvfølgelig avgjørende, og ikke minst så er barnets personlighet helt avgjørende for hvor fort denne motoriske utviklingen går. Et barn som er veldig aktiv og utålmodig vil selvfølgelig lære seg ulike motoriske ferdigheter raskere enn et barn som er mer observerende og rolig som type. Sammenligning av barn med andre barn på samme alder bør unngås. Søsken kan også være svært forskjellig i utvikling, så å bli sammenlignet med et eldre søsken, det er urettferdig. Barn er forskjellige, og det er også hver enkelt familie. Hver familie må finne sin vei og finne ut hvordan de vil ha det. Gode kroppsopplevelser er viktig for god helse, og allerede i 8 måneders alder kan vi legge til rette for at barn får gode opplevelser med kroppen sin. Vil du vite mer om hvordan barn utvikler seg motorisk, så anbefaler jeg linken nederst på denne presentasjonen som heter Barns motoriske utvikling. Som Ingrid har snakket om, så er barnet ditt nysgjerrig og klar for å utforske. Barnet er hele tiden i utvikling og kan plutselig gjøre noe som du ikke er forberedt på. Barn begynner å bevege seg omkring og gripe etter det som er innenfor rekkevidde. Nye muligheter åpner seg, og farer truer. De fleste ulykkene i denne aldersgruppen fra 6 måneder til 2 år skjer i hjemmet. Det kan være fall fra høyder, fra stellebord, i trapp, verandamøbler og vindu. Brannskader, kaffe, tekopp, vannkoker, vedovn og stikkontakter. Forgiftninger, vaskemiddel som ligger på gulvet, tabletter og medisiner som er rundt omkring i veska. Førstehjelp er avgjørende for å redde liv om ulykken skulle være ute. Og din innsats og kunnskap kan bidra til det. Ring 113, og her vil erfarne helsearbeidere kunne vurdere skadeomfanget og guide deg trygt videre. Nå vil vi vise 2 korte filmer om førstehjelp til barn. Og du kan også gjerne vise disse filmene til dem som passer barnet ditt, for eksempel besteforeldre.
Og vi viser ellers til brosjyrene på helsestasjonen sin nettsida og giftinformasjonsplakaten. Språk er en annen spennende side ved barns utvikling som vi som foreldre kan være med og påvirke. Bruk tid på å bli kjent med barnet, vær til stede, anerkjenn barnet og alle opplevelser med ord. Vi gir barnet trygghet ved å bruke språket aktivt. Vi kan benevne ulike gjenstander, og vi kan gjenta det barnet sier og gjør med ord. Vi kan også trygge barnet ved å benevne og anerkjenne ulike følelser som oppstår. Jeg ser du ble redd nå, eller jeg skjønner at du er veldig sulten. Begge er eksempler på hvordan vi kan hjelpe barnet å sortere og bli kjent med sine egne følelser. Det å følge barnets interesse og anerkjenne det barnet er opptatt av med benevning er veldig fint. Gjerne overdriv og herm etter barnets lyder. Bruk gjerne sang, rim og regler eller les bøker. Det viktigste er å bruke tid på å bli kjent med barnet. Vær til stede og anerkjenn barnet og alle barnets opplevelser med ord. På den måten hjelper du barnet i utvikling av sitt eget språk. Noen er sikkert kommet godt i gang med utforsking av fast føde nå, mens noen andre er i startfasen. Her er barn ulike. Noen er nysgjerrig på ny mat og ulike konsistenser, mens andre trenger lengre tid for tilvenning. Når barnet har fylt 6 måneder, så trenger det fast føde i tillegg til morsmelk eller morsmelkserstatning. Dette er for å dekke behovet for energi og ulike næringsstoffer. Det er bra for barnet å få morsmelk hele det første året, og gjerne lenger hvis dere trives med det. Fast føde introduseres gradvis, og mengden økes i takt med barnets behov og signaler. For barn som er rundt 6 til 8 måneder gamle, så passer det med 2 til 3 måltider daglig. Og fra barnet er ca. 9 måneder, så kan du få 3-4 daglige måltider, og ved behov 1 til 2 mellommåltid i tillegg. Og gode matvaner etableres tidlig. Og det er viktig med regelmessig måltid
Og bruk måltidene til en fin, hyggelig samling rundt bordet. Og la barnet sitte i en egnet og egen stol. La barna få smak på ny mat, utforsk maten med alle sansene sine. Og la dem få prøve å spise selv, både med skje og med fingrene. Barn er født med et lager av jern i kroppen, og morsmelk det inneholder lite jern. Og rundt omkring et halvtårsalder så er barnets jernlager redusert. Den første maten bør derfor inneholde nok jern, så om dere lager grøten selv, eller velger industrifremstilt grøt. Og den siste, den er vanligvis tilsatt jern. Brødmat kan introduseres når barnet greier å bearbeide brødbitene i munnen. Bruk grovt brød med myk plantemargarin og jernrikt pålegg, som for eksempel leverpostei, magert kjøttpålegg, fiskepålegg og vegetarpostei. Det er ikke behov for søtt pålegg som syltetøy og sjokoladepålegg. C-vitaminrike matvarer, som for eksempel appelsin, paprika og kiwi, til grøt og brødmåltid, det øker jernopptaket. Grønnsaker gir verdifulle vitaminer, og det suppleres med kjøtt, fisk, egg, bønner, linser eller erter. Og som en variasjon til potet, så kan man gi ris eller pasta. Og bland gjerne i litt plantemargarin eller olje i maten. Og unngå salt mat, for at nyrene til barna ikke er ferdig utviklet ennå. Klemmeposer, det kan være en praktisk løsning på reise. Men klemmeposene bør ikke erstatte vanlig mat. Posematen, den bidrar lite til spisemotorisk utvikling, fordi barnet suger i seg maten, framfor å bruke tunge og munnmotorikk. Barnet går også glipp av den opplevelsen av lukta på maten, utseende, farge og konsistens. Og i tillegg så kan de få i seg unødig mye kalorier på kort tid, og det kan bidra til overvekt. Klemmeposer med veldig søtt innhold kan også være skadelig for tennene. Fortsatt så trenger barnet ditt tran eller D-vitaminer. Enkelte matvarer er det greit å vente med å gi. Og her kan nevnes kumelksprodukt, honning, harde biter av frukt og grønnsaker som kan sette seg fast i luftveiene. Og vent også med rismelk og riskaker og grønnsaker med nitrat. Vær forsiktig med kanel og rosiner. Du kan lese mer utfyllende om det her i heftet fra Helsedirektoratet, som heter Mat og måltider for spedbarn. Heftet det finnes også på mange ulike språk. Rundt måltidet så er det viktig å respektere barnets signaler på at det er mett. Og en kan da avslutte måltidet. Og tving aldri mat i barnet. Søk hjelp om nødvendig. Her er et eksempel på mat med forskjellig konsistens. Og her også bruker barn ulik tid på tilvenning. Så gi barnet ditt den tida det trenger. Og la dem få utforske med hendene og øve opp sine finmotoriske ferdigheter. Barnehagestart, det er en spennende og litt skummel tid for de fleste småbarnsforeldre. For at overgangen skal gå mest mulig smertefritt, kan det være lurt å planlegge litt og bruke god tid i denne tilvenningsfasen. Barnehagen er en positiv arena for læring og utvikling. Søknadsfrist for hovedopptaket til barnehage er 1. mars. For dem som velger å fortsette å ha barnet hjem, er åpne barnehager en fin variasjon fra lekene hjemme. Her får man mulighet til å møte andre, både voksne og barn. På linken under finner du en liste over åpne barnehager i Trondheim. Så en kort oppsummering til slutt. Alle barn er forskjellige. Bruk tid på å bli kjent med ditt barn. Legg til rette, og la barnet utvikle seg i sitt eget tempo. Gi barnet ditt ro og tid til å utforske, og bruk språket aktivt. Vis barnet ditt at du gleder deg over det og med det. Hei igjen! Da har du fått presentert filmen, og vi håper at du opplever noe av det som nyttig. Din helsestasjon har en egen nettside med en god del informasjon rettet mot småbarnsforeldre. Søk opp Din helsestasjon. Her ligger det en egen mappe, og der har vi samlet informasjonsbrosjyrer spisset mot de temaer som ble tatt opp av fagpersonene i filmen.